Hei på deg, Børre. Her er PGO-en min, som jeg skrev til deg om for en stund eller flere ganger da, som trenger denne her membranen som jeg snakket om, som sitter. Skal vi se, hvor blir den nå hen? Er det den? Her altså. Her er den. Greier her med bensinen, og så ligger de delene der. Og så er det denne her jeg trenger. Denne her som er sprukken altså. Hvis du har den, så kan du jo skrive til meg og så si hva det er prisen på sånn eventuelt vil være. Det kan jo ikke være så forferdelig mye. Ellers så er du med på dette, ikke sant? Det er det greia der, ja. Ok, da snakkes vi. Takk skal du ha.